Nei, Sindre ville at jeg skulle filme nå siste dagen. Du ser jo hvorfor. På en liten gap her nå til Sondre. Nå går det fort. Kan jeg love deg. Du bekrefter at jeg bedre. Jo, men det en alltid. Når vi trener sammen, så er det bedre. Fire, straks ferdig. Jeg skal ut på en 15 kilometer nå etterpå. Jeg valgte å utsette den litt senere i dag, fordi jeg er så sjukt heldig å få være med på Sondre Nordstrand Moen sin siste nøkkeløkt før torsdagens Bislett Games. Kort, hva skal du gjøre nå? 6 ganger 1200 og 6 ganger 800 med 90 sekunder pause. Så litt raskere enn farten jeg tenkte å springe på Bislett. Det er siste hardøkt før. For Bislett. Ja. Det er ikke sånn at jeg skal bekrefte at jeg er bedre. Jo, men det er en alltid. Når vi trener sammen, så er vi bedre. Denne uka her har vært ganske bra. Startet trått, tok en hviledag på mandagen, rolig på tirsdag. På onsdag fikk jeg en skikkelig hardøkt. 4 ganger 2 pluss 1 kilometer. Vanvittig hard. Skulle gjerne øke på 1 kilometer, men det var ikke sjans i havet. Det var et par sekunder. Det var varmt, mye vind, så det får man ta inn i betraktningene. Jeg klarte å stå i det, så la oss se hvordan denne økta gikk. Ja, det her blir tungt, merker jeg. 1 av 3, 1 av 4 ferdig. Løp 2 kilometer på 4 blank, og 1 kilometer draget. 3.54. Det her blir spennende nå. Se om jeg klarer å gjennomføre, ass. Halvveis. Det er blytungt. Det er akkurat samme fart nå. Jeg klarer ikke å øke. Det jobbes. Bra. En igjen. Sånn der. Det blir tungt assisten nå. Det er helt forferdelig. Bare grave siste nå. Tenk at jeg har 2 dager med rolig nå, etter den her. Alt annet enn godt. Jeg føler meg relativt dårlig sammenlignet med 1,5 år siden. Da løper jeg 2000-3000 på 3,45 uten problemer. Hvilke tips har du til å gjøre om min maratontrening da, til timesløpetrening? Jeg er jo litt fan av å kjøre litt lengre drag på bane da. Så lenge det er ut, så er det en fordel av at jeg får løpt i terskelfart og kanskje litt raskere. Ja. På bane så du får jevn intensitet. Ja, så liksom, heller da litt sånn kortere intervaller enn de lange maratonintervallene da, eller? Ja, altså 2000, 3000, kanskje 2000 da, og så heller ha litt lengre pause enn bare 1 minutt, men heller kjøre litt over. Men ja. Nok pause at du ikke akkumulerer melkesyre på hvert dag, da. Men at du fortsatt ligger litt over terskelen. Det handler jo om å rett og slett ha en god høy terskelfart, og så rett og slett få inn steg og flyt da, på den farten du tenker jeg sitter inn på. Ja. Jo lengre drag du klarer å holde i konkurransefart, jo bedre, vil jeg si. Hvor langt går du forrige gang? Ja, det er rett under 15, da. Rett under 15, ja. Ja, 12 er kanskje litt... Jeg ville ha den kanskje en lang tur på en 16-17-18 kilometer på rundt 90% av den farten du sprang forrige gang. Ja. Så ville jeg ha den kanskje en 12 kilometer på 95-96%. Ja. Av den farten du sprang, så ville jeg kombinert det med 3000 og 2000 på banen. Ja. Før vi går videre på økt nummer 2 i uke 4, så har folk spurt litt om
restitusjon om, for det et tøft program jeg føler, hvordan kan man bruke de rolige dagene, rolige øktene til, til alt, eventuelt alternativ trening da? Ja, jeg vil jo fokusere på de nøkkeløktene, så det du gjør utenom de nøkkeløktene handler egentlig bare om å gjøre seg klar. Da, hvis det ikke passer deg å løpe 7 dager i uka, så kanskje du løper en eller to økter utenom kvalitetsøktene, og så sykler du for eksempel, eller kanskje tar en gåtur, kanskje har du mulighet til å svømme litt, eller litt ellipse, eller gjøre litt annen type aktivitet. Mm. Du kan også ta et par fridager, det ikke liksom, du må ikke nødvendigvis løpe alle dager, hvis det ikke er det som er best for deg for å gjøre deg klar til neste kvalitetsøkt. Ja. Og det er spørsmålet om motbakkeøkta, viktigheten med grus kontra asfalt, og stigning da. Ja. Det er ikke noe fasit på den økta, men jeg synes det er en økt du kan prioritere å løpe på asfalt hvis du har muligheten til det. Mm. Altså gjør ikke noe løpende på grus, og så trenger du heller ikke å henge så veldig mye opp i hvor bratt bakken er. Dess brattere bakken er, dess mer styrketrening blir det, kanskje litt mer skånsomt, men fordelen med at du, hvis du løper en litt slakere bakke, er at du også får øvd på å løpe litt høyere hastighet. Så ikke heng deg så alt for mye opp i hvor tøff bakken er. Du kan godt variere litt. Av og til løper i en bakke som er rundt 4%, av og til litt på 6, litt på 8. Mm. Og så er det også greit at du varierer litt på underlaget, men det er kanskje den økta uka der du kan unne deg å løpe litt på asfalt. Da. Ja. Ser forskjellen på løpestilen på Sindre og Sondre her, så jobber Sondre vesentlig mye mindre med overkroppen. Sindre er mer aktiv med armene. Har nok litt å gjøre med også at Sindre er vant til å løpe kortere distanser, høyere fart. Nå ser jeg det går akkurat like fort på intervall. Det ser så lett ut når man kan det. På lørdag, i går altså, hadde jeg en økte grua meg skikkelig til. Det var ikke motbakkeløp for en gang skyld. Det var da 5 kilometer pluss 10 ganger 400 meter. Det gruer jeg meg ganske til. Jeg var så heldig da, og fikk skaffa meg noen Alpha Fly. Noen av de få som kom til løpelabbet. Så det var en liten motivasjon da, inn i økta. Men jeg måtte gjøre jobben for det. Så sånn her gikk det. Ja, Fredrik. Litt nervøs for økta da. Ja, forferdelig nervøs. Måtte unne deg de peneste danseskoene. Skal jeg prøve det i dag på 5 kilometer, så skal jeg legge de til bløt. Og ikke røre de før det er startnummer på brystet. Og fått med partner i dag også. Ja da. Skal være med å løpe. Du sosser ned med vanlig Wavefly 4%. Ja, ja. Det får duge det også. Ja. Klar, Fredrik? Vi skal løpe 5. Mm. Og Thomas og Magnus skal løpe 12, men de løper med oss i starten. Kult. Så vi får se hvordan det går. Det blir spennende. Ja. Titt vi da. Takk for det. Det regner Kipchoge her med både pacer foran og bak. Fredrik har vært litt usikker på hvor fort han burde løse fra start. Jeg har blitt enig om at han ikke skal se noen ting på klokka underveis. Så pushe ganske tøft på 5 km, men ikke helt i kjelleren som han ville gjort på en konkurranse. Da har vi passert 4 kilometer. Fredrik jobber tøft nå, men har vært pliktoppfyllende og ikke sett på klokka underveis. Han vet ikke akkurat hvor fort vi løper. Siste 100 meter nå, Fredrik. Veldig bra. Helt inn nå. Bra. Meget bra. Det der var jo uvurderlig. Det var så greit. Veldig bra. Hvordan kjennes det? Føltes egentlig veldig bra. Kombo med litt motivasjon med nye sko. Ja. Det kan nok stemme, men jeg merket at jeg hadde litt mer å gi. Så jeg gøy å vite neste gang. Fin start på økta, men vi er ikke ferdige enda. Nå skal vi opp i svingen der, og så skal vi løpe 10 x 400 meter. Andre bolka økta, 10 x 400 meter. Bra pushing, men ikke noe sprint. Kjøre tøft nå, men ikke alltid. Ok, kjør. Jobb på nå, kom an. Få med armene. Høy frekvens. Fin start. 1 minutt pause her nå. Bruker det godt.
Da har vi ett drag igjen. Nå får vi se om det disponert godt nok. Kom nå gutta, helt opp til skiltet. Jeg jobber nok godt på armene der. Få over grensen, kom opp! Velkjente Kongsberg-knekket etter en intervalløkt på Fredrik. Hvordan føles det underveis? Ja, det forferdelig tungt. Ja, det lett at det å kunne man kjenne på intensiteten. Men man vet mange der igjen, og klarer å disponere det. Og det mye sånn erfaring med at man begynner å kjenne kroppen sin. Og det tror jeg har kommet nå de siste tre ukene også, at jeg har begynt å vite hvor jeg skal legge meg og kjenne hvor lenge er det jeg klarer å holde farten her, prøve å se langt fram. Og den, det en deilig følelse å ligge der. God trening både fysisk og mentalt der. Ja. Får han noe god kaffe? Ikke noe first price kaffe nå, nå må han ha ordentlig levegud. Ja, ja, ja. Er det mye placebo i skoene, eller? Placebo er det ikke, men det en effekt. Hva er det? Må tur på skoene. Ja, men det en effekt, da. Ja. Men det bare placebo eller ekte, det. Jeg spurte om det var mye placebo i Alphafly skoene. Det er vel en effekt i skoene, men jeg tror det har mye å si at man skal føles bra. Det følte jeg i går i hvert fall. Nei, Sindre ville at jeg skulle filme nå siste draget, du ser hvorfor. Får en liten gap da, nå til Sondre. Nå går det fort, kan jeg love deg. 10 meter! Bra fint da! Deilig! Hvordan var det å ha med Sindre på deg da? Ja, det var litt sånn her... Surrealistisk egentlig, nostalgi. Ja, det er 6-7 år siden jeg gjorde dette sist da. Ja, du har fått litt skjegg siden da. Ja, det er sikkert samme. Sondre ser mye likvidt. Han har prikket litt, han ligger bak, og så det er litt av på siste draget. Så det er som i gamle dager. Ja. Skal bekrefte at jeg bedre. Kommende uke, det jo da trenerkløkter. Tirsdag det 2x3-2-1 kilometer. Først, Andreas, hva tanken bak der? Det jo å få to serier da, med tre intervaller av ulik lengde på tre ulike gir. Så vi starter med en 3 kilometer som cirka maratonfart, 2 kilometer cirka halvmaratonfart, og en kilometer i cirka din 10 kilometer fart. Sondre, hva vil jeg tenke på med de forskjellige fartsøkningene og sånn, når det kommer fra 3 til 2 til 1 kilometer? Nei, jeg bare sørger for at springet inn på det første draget, ja. 3 kilometer, at ikke det blir 2 kilometer fart første par minutter. Ja. Så du får drar på deg unødvendig melkesyre, skal du si, så du ikke får den progresjonen du skulle hatt. Og fra 1 kilometer tilbake til 3 kilometer? Ja. Ja, da er det fort gjort at du har din rytme med det steget da, at du tar med deg det inn i 3 km draget. Ja. Og så på lørdagen så skal du ha en progressiv time. Da er tanken egentlig å få inn en ganske lang økt da, med litt fart. Er det en økt da burde løpe litt i terreng eller på flate? Hvis du har mulighet så kan du eventuelt springe slag på motbakke første halv, eller så springe slag ned tilbake igjen. Eller hvis du skal ha jevn intensitet så lønner det seg ut å dra opp der det mest røtter og den type ting da. Har du noen tips når det kommer til det progressive? Hvordan skal jeg planlegge det? Jeg ville kanskje første halvtimen ville jeg nok kanskje holdt meg på litt under og på maratonfart og så eventuelt jobbet meg litt ned mot terskel de siste 30 minutter. Ja. Men det mer egentlig bare for å sørge at du får en progresjon da. Ja. Så og så litt mentalt at du hvis du planlegger økta bra så vil du få en god opplevelse mot slutt. Det god tips. Nå må vi ikke gjøre han kald og syk før vi kan det på samvittigheten.